Kjetil, vi starter bakerst i dag. Et trygt forsvar er ofte grunnmuren i en god seier. Og hvor fornøyd er du med å slippe til null målsjanse her i dag? Ja, vi har jobbet med det også, og det er en del av fotballen. Det er 50% av fotballen, så jeg er veldig fornøyd med at vi holder nullen igjen. Det er lenge siden sist. Vi holdt på jord mot Viking her, og så er det jo bra, mye bra fremover. Der har vi mer å gå på. Jeg vil jo at vi skal spille noen ganger mer direkte og mer fremover når muligheten tilsier det også. Skjønner jeg at hvis det blir for mye ut og kjøre, at du av og til må tråkke på ballen og ja, kontrollere kampen litt innimellom. Men dette henger jo sammen. Litt stillingskrig i starten, og hvor godt er det da å ha en Kasper Tengsted som bare prikker krysset her? Ja, det er jo planlagt, ikke at den prikker i krysset, men det er jo planlagt at hvis laget som kommer opp presses mann-mann, så at vi kan spille opp på to spisser som er tett sammen. Og det, vi skåret et sånt mål før her, jeg husker ikke hva kamp det var, men vi har gjort det før. Så det er ikke tilfellighet at det blir mål ut av det selvfølgelig, men det er godt gjort av Kasper selvfølgelig. Som du sier, vi har litt å gå på. Vi skulle kanskje gjerne skapt litt flere sjanser, men det er veldig godt å si at vi er defensivt trygg og effektiv da. Jo, men vi spiller mot et godt lag som er veldig ballsikre og veldig gjerrig med ballen, kan du si. De spiller mye frem og tilbake på egen halvdel, vil ha oss frem og så ut i korridorene og skal prøve å få overtall der. Så det er klart du bruker litt krefter på å forsvare det, men det er en del av fotball. Så vi må bare jobbe videre med det vi holder på med, så skal vi nok bli enda bedre på de tingene vi snakket om. Veldig viktig tre poeng med tanke på tabellen akkurat nå, og kan være avgjørende til slutt, det vet jeg ikke. Nå har vi hjemmekamp mot Strømskog til neste. Hvor viktig er det å holde momentet med? Det sier seg selv. Det, hver kamp nå er det, for hver seier du tar nå, jo nærmere kommer du. Ja, nå fikk vi 5 poeng luke til Vålerenga, men det slår de Bodø-Glimt og vi går på en smell, så er de der igjen. Nå så du Lillestrøm Molde til helga, tror jeg. Så da møtes jo laget rundt oss på tabellen, så det er jo utrolig viktig at vi klarer å gjenskape dette her mot Strømskog, så får en ny 3 poenger før vi skal ha Molde og Bodø-Glimt.